velkommen til en ny Pokémon-video. I dag så tenkte jeg å filme litt sånn typ vlog-type Pokémon. Kommer ikke til å ha noe screen capture i dag, men jeg kommer til å filme fra kameraet ned til mobilen. Men jeg har jo med en god venn av meg, som dere da sikkert vet, så han heter så mye som Kristoffer. Hei, Kristoffer. Nå har vi vært og kjøpt brus, fordi jeg ble veldig tørstig da. Og jeg kjøpte meg en sånn der Dr. Pepper, heter det. Det er ikke verdens beste brus, men jeg kjøper det fordi på grunn av at det er ikke så god brus, og da drikker jeg mye mindre ut av det. Så la oss egentlig bare komme oss inn på Frognerparken. Det blinker litt på skjermen, men spåner i hvert fall opp en Gastly i 337, og det vil se om man klarer å catche den på første forsøk. 1, 2, 3. Det var en bra start, det synes jeg, og jeg får så mye som 100 XP. Så ha det bra, Gastly. Ha det. Ja, Kristoffer, hva er det du håper på å finne i dag da? Et par Eevee til. En Eevee, ja. Hvor mange Eevee er det du trenger nå for Evolve? Jeg trenger så mange som... Jeg trenger... 23 candy. 23 candy, ja. Ja, men da får vi håpe på å finne noen Eevee da. Jeg regner med at det er veldig mye Eevee oppe på monolitten, jeg. Ja, som dere sikkert har sett, så har vi kommet til Frognerparken. Det første jeg fant var en Gastly da. Og jeg håper på at jeg får en skilpadde, hva som er over 600. Fordi min høyeste skilpadde er i 630. Så jeg tenker at vi tar og bare går bort til min faste colaplass, som jeg kaller det, for å egentlig bare ta og slappe av der før vi tar og går videre. Ja, det spåner jo opp en Sheldra i 600... Nei, hva er det jeg sier? 160. Hadde det vært i 600, så var det happy, men 160 var den. Jeg klarte å treffe den sånn dere så, og klarer å få den på første forsøk, det gjør jeg også. Dette er nice, da får vi mer candy, og så får vi mer Stardust. Fordi Stardust, det vil jeg ha. Men jeg vil ikke ha den her, fordi den er veldig lav. Men man må jo alltid ta en Drowsy da, når det spawner så veldig mye av den. 361 Drowsy. 1, 2, 3. Der da. Dette her funket, dette funket bra. Da, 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 da. 160 XP. Ha det bra, Drowsy. Jeg fikk verdens minste ja, liten ja. Ingen liker deg, men vi tar den da likevel, og vi bommer. 2, 3, ja! Veldig, veldig, veldig bra. Dette er nice! Ja, da har vi flyttet oss fra colaplassen min. Jeg fikk en skilpadde som var veldig, veldig lav. Veldig lav. Nå prøver vi ruten til Benjamin spiller, og det blåser litt, men det er fortsatt deilig vær da, sånn er det. Så... Har du fått noe spennende i dag, Kristoffer? Jeg fikk en Drowsy nå. En Drowsy? Det fikk jeg også. Skal vi ta og ta den sammen da? Ja. Hvis jeg klarer å først så... Skal vi se om dere ser Drowsyen her, ser dere? Her har du Drowsyen i 213. Jeg gidder ikke å besløse med vanlige pokeballer, så... Jeg er spent på om vi får taken, og det gjorde vi. Det er nice, nice, eller? Ja. Nå ble jeg usikker om jeg faktisk fikk taken da. Men Drowsy som vi tar, 200 XP, vi tar og sender den og blir candy. Ok, midt i trappen så spawner det opp en skilpadde i 264. Det er jo så lavt her. Dette liker jeg. Jeg liker det veldig fort. 1, 2, hashtag tipptopp, tommel opp. Yes, eller hashtag tipptopp, tommel. Tipptopp, hashtag tommel opp, der var den. 110. Ingen dragon. Ja, ok, vi transfører den der slik. Ja. Dette er en Eevee som du ser, 376, det var ikke så veldig høy Eevee, men vi kjører Candy, eller hva heter det, Berry heter det. Ok, da kaster vi en vanlig ball. Den her dårlig hele tiden, Kristoffer. 2, ikke opp ut, vær snill, ikke opp ut. Yes! Yes! Jeg fikk en grei nok kjeller, den er ikke verdens høyeste, men 458, noe som er innenfor, 1, 2, og der fikk vi den, så Stardust! En hårball, sånn Ellen pleier å kalle den, 2, ikke hoppe ut,
Da må jeg, åh, deilig å slippe å kaste så mye her. Så det her blir deilig. Se her! Dette her er sjelden syn jeg har i hvert fall. Oi, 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 jeg blir, det her er kult! Vi bruker berry, og vi prøver å snurre. Den er ikke så veldig høy, men vi kaster den, og vi treffer den, og forhåpentligvis så får vi den. Vær så snill. Kom igjen! Og vi får den på første yes. Kong, vi tenkte å ta den der... Nei, så despawna han! Nei, eller jeg fikk error. Ok, jeg fikk ikke tatt den der skilpadda der. Vi får heller trøste oss med en Weedle i 15, ettersom jeg trykket feil. Og hvis den er hoppet, da blir jeg virkelig skuffet. Men jeg tipper på at den ikke gjør det da. Og det gjorde den ikke. Stardust, jeg får 100 Stardust, tipper jeg. Jeg tipper det. Ja, ja, jo. Og ha det bra! Da har jeg og Benjamin spillet sjekket ut på YouTube. Jeg linker han her nede. Og ja, det jeg skulle si er at nå har vi vært oppe på Monolitten. Og jeg fikk jo Abra, og Abra er egentlig veldig sjelden syn, eller hva, Benjamin? Jeg er sikker det er sånn. Det er sjelden her, men ja. Slottet skal tydelig ha dem hele tiden, tydeligvis. Ja, Slottet har ganske mange av det. De har blitt et nest nå til det. Hvorfor er Slottet? Ja, Slottet er et nest nå. Ah, ja. Det synes jeg var ganske morsomt å finne ut, ass. Jeg tenkte gå litt nedover nå her, og se hva jeg finner på veien ned her. Og så skal jeg ta og runde av denne her Pokémon-videoen her, da. Hittil så har det vært litt bedre, og jeg har så mye energi i dag, og det er veldig bra. Det er så mye energi, må man si. Ok, jeg startet nettopp en berry på denne her skilpadda her, 387. Og dette her er deilig å ha en fantastisk mye energi. Det kan være det er litt for mye energi for dere, men jeg føler meg så god form, og det kan jeg ikke klage over. Jeg kan virkelig ikke klage over. Ok, det spawner jo opp en Rhyhorn 617. Nice! Wow, vi bruker berry. To, ikke opp ut. Yes! 617, wow! Dette her er nice, nice. 120 XP også. Det kan jeg ikke klage over. Det har en Gastly i nærheten her også. Eller, en Gastly er jo der. Vi tar en... Åh, 509. Ok, vi tar og nok en gang en Great Ball og en Berry. Vi prøver en liten skruball, og vi treffer den ikke. Vi prøver igjen, og vi holdte på å bombe der. La oss snurre der. Ok, den her må vi ta og... kaste litt ordentlig. Der fikk jeg en litt usikker. Det er veldig mye sol, så jeg ser egentlig ikke så veldig mye på denne displayen her, men forhåpentligvis så får jeg den, og det gjorde jeg. Så dette er Stardust. Nice! Ok, det er en Nidoran 363. Nå bruker vi en vanlig pokeball, og spørsmålet er om vi får tak i den da. Det er en annen ting da, fordi den pleier å hoppe ut. Det gjorde den ikke. Fikk nok en gang 100 Stardust, og det klager jeg ikke. 110 XP. Nice! Det er nice! Ja, da avslutter jeg episoden her for i dag. Dette er min gode venn Kristoffer, som dere har nå sett nå i ja, to episoder, i hvert fall nå på rad. Derfor vi filmer i samme slengen. Har du hatt det bra? Ja. Funnet noe bra? Ja, Rhyhorn. Rhyhorn, vi fant en Rhyhorn. Det er nice. Men som jeg skulle si, jeg avslutter episoden her, og jeg driver å masseprodusere litt, så det kommer litt video fra Frongeparken. Brud at jeg nå filmer nå 4-5 episoder her. Så jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe du lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og har du ikke abonnert, så er det bare å gjøre det, fordi du kan bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny video. Ha det bra så lenge!